Hei dere, nå er vi på toget, vi er på vei til Staren. Vi skal på Staren festival. Vi har fått tak i pizza. Litt mat i magen. Så skal vi finne ut hvor vi skal på den, og så er det bare å kose. Vi kommer frem, vi har skiftet. Hallo! Astrid! Kimmy! Vi har leid oss, eller fått bo her hos noen i Stavern. Og her er det så fint. Så nå skal vi føre å se konserter. Klar! Nå har vi kommet oss til festivalen, og er klar for å få bånd. Og hun her, hun gleder seg skikkelig. Kan jeg få se på litt glede, jenter? Day 2 of the Stavern Festival. Oi, gud hvor det drev å sveng når du filmet. We're on our way in the fabulous limousine to the party. Limousine. Restful taxi. Nå vi på vei for å se på Dagny. Da er vi klare for dag 3. Ligger! Sandra Ling! Wiki, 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 wanna pull the trigger. Visste dere at i episode 1 av sesong 3 så er denne låta Sandra Ling i Skam sesong 2 med Ulrikke? Wiki, wiki, money, make you wanna pull the trigger. Hvem er det gledes å si i dag? Sara Larsson. Tiny Tempa. Yes! Ja, det blir så bra, Sandra! Sandra! Ja! Jeg skulle ønske Sandra Ling spilte. Jeg skulle ønske at Sandra Ling spilte, for jeg er hennes største fan. Jeg er helt enig! Ja. Jeg er også enig. Sandra Ling! Sandra Ling! At jeg får vondt. Au! Det er samme strømpebukse som henne.